Hallo YouTube! Velkommen til min kanal. I dag så skal jeg gjøre en... Jeg skal ikke gjøre noe som helst. Jeg skal se på. Ikke lov å le med Vegard og Morten. Husker jeg ikke hva de heter til et navn. Skal vi se. Vegard Harm og Morten Hegseth. Nå har jeg hørt så mye om denne videoen. Så nå klarer jeg ikke å vente mer å se den. Jeg har spart den til at jeg kunne se den for første gang. Mens jeg lager denne videoen for dere. Så nå håper jeg det blir morsomt. For all my other subscribers from different countries, this video will be strictly in Norwegian, so you might as well just skip the video and watch the next one. Men, hallo! Nå må vi bare se på denne videoen. Som sagt, det var søsteren min. Jeg har ikke sagt det forresten, herregud, det var ikke som sagt. Men ja, det var søsteren min som sa, eller som tagget meg i denne videoen. Så nå er jeg veldig spent på hva dette egentlig går, eller jeg har ikke skjønt hva det går ut på, men jeg vet egentlig ikke helt sånn hva som skal skje, eller alt det der, men jeg synes kanskje vi bare skal hoppe i det, men før vi gjør det, så synes jeg du skal trykke abonner, eller subscribe, jeg vet ikke hvilket språk du har YouTube-en din på, men ja, without further ado, så tror jeg vi bare skal jump into it. Hva sa den homofile stand-up-komikeren da han startet showet sitt? Er det noe hiv her? Spise fast food i kjelleren. Vet ikke. Ikke er det. Si det da! Hallo! Si det da! Pommes fritzel. Den latteren da! Hvilken engelsk sanger koker det rundt? Hæ? Jeg vet ikke. Susan Boyle. Oh my god. Det var gøy. Hva hadde vært navnet til programmet Panelet hvis det gikk på en annen TV-kanal? Hva heter det? Nei, den tok jeg ikke. TV2, er det? Her skjønte dere den. Å, herregud. Dårlig moment. Hva bruker de homofile når de skal sette opp et telt? Buttplug. Dette skjønner jeg ikke. Hvem er den mest presise kineseren? Jeg vet ikke. Tai Ming. Glemmer at jeg ikke skal le. Ja, ja, ja. Og er det ikke det jeg ikke skal... Her var det alt. Var det alt? Det var kortere enn jeg trodde. 2 minutter og 24 sekunder, ja. Det var ikke langt. Det ble en kortere video enn det jeg så for meg. Men det jeg synes var ganske morsomt det. Hva synes dere? Skriv under, kommenter under hva du synes. Jeg tror nesten jeg lo mer av egentlig... De, hvordan de lo, de hadde så smittsomme lattere begge to. Noen av vitsene legger jeg meg helt flat, så jeg ikke skjønte, men jeg bare lo fordi de smittet latteren, liksom. Men jeg synes det var gøy. Det var en god latter for lenge livet, så nå har jeg forlengt livet mitt med noen uker, kanskje. Men ja, tusen takk for at du så på. Som sagt, det ble litt kortere video om det jeg så for meg. Jeg kommer til å legge ut noen videoer her og der på norsk, men ellers så vil jeg nok legge mest på engelsk. Men jeg gjør vlogs og challenges
og skits og reaksjoner og litt av hvert. Så subscribe altså, så skal jeg prøve å underholde dere. Men jeg ønsker dere en riktig, riktig god fredag. Nyt deg med tacosen foran TV-en og The Voice, og for dere som skal ut og feste, turn up. Jeg skal krasje i sofaen og kose meg, som sagt, med taco og The Voice. Så om du også skal det, så skriv det under, så skal jeg definitivt svare. Ja, ha en fin dag, folkens. Takk for at dere så på. Ha det bra!